mange som damper her hvert år, da? Good morning. Jeg eier ikke ord for det engang. Det er så utrolig urettferdig. Når du begynner å intervjue en person, så er hun jo akkurat like mye verdt som jeg er. Jeg klarer ikke mer. Hva slags liv er det? Go back to work now. Hello. Hello. Go back to work now. Yeah, yes.